Ja, god dag. Nå sitter jeg her og har startet Ubuntu Studio, altså USB-pennen. Jeg har brent ut en USB, altså en Ubuntu Studio ut på en USB-penn, og så har jeg startet den på maskinen. Og når du kommer inn i Ubuntu Studio for første gangen, så ser det slik ut på skrivebordet. Det går alltid å forandre selvfølgelig. Det kan gjøre. Så det skal jeg ikke gjøre nå. Det jeg tenkte jeg skulle vise, det var jo hvordan man installerer Ubuntu Studio. Ubuntu Studio er veldig bra distribusjon. Det er spesielt for foto, video og musikkproduksjon. Så hvis du går på audio for eksempel, så ser du masse forskjellige studioprogrammer. Du kan spille inn musikk og så videre. Men jeg skal ikke gå inn på. Det jeg skal gå inn på nå, det er at... Jeg skal forsøke å installere da Ubuntu Studio på maskinen min. Da begynner jeg med å klikke på install Ubuntu. Og da kommer opp denne boksen her. Nå skal vi se. Nå leter han etter forskjellige ting, og så kommer det opp en del. For min del så vil jeg ha norsk bokmål. Vi skal se om jeg kan finne det her. Skal vi se... Nei, jeg må blå ned det her. Så finner jeg det sikkert. Det er mange ulike språk du kan velge. Og der er det norsk bokmål, da klikker jeg på den. Og nå ser du at jeg har norsk på siden her. Og da klikker jeg neste. I Stockholm, der lar jeg stå der. Jeg bor i Sverige. Så da klikker jeg neste. Og her står det automatisk norsk og default. Det skal vi velge, så da skal jeg neste. Og så har jeg da for min del da, må jeg velge manuell, for jeg har Windows på datamaskinen, så jeg vil ikke ødelegge Windows 10 da, som jeg bruker å produsere en del, jeg bruker en del musikkprogrammer der da, som jeg har kjøpt. Så den beholder jeg. Manuell installasjon, ta neste. Her ser du det at her er forskjellige disker. Her har jeg Windows installert på, det skal jeg ikke bruke, og dette er en annen backup disk. Så det er denne jeg skal bruke. Så da tar jeg rett og slett, og ja, den kan være der. Vi skal titte på den. Det er altså, den skal være uformatet, og så er det en bioskrubb, den beholder vi. Deremot denne, der gjør vi sånn, og den formaterer vi, og det er en EXT4, det er altså en, filsystem, og det skal jo stå, og så skal jeg ha rot. Og det skal jeg ikke ha noe spesielt til, jeg trykker sånn. Det mer enn dette trenger du ikke gjøre. Rotpartisjon må du ha. Jeg vet ikke om det går uten swap her. Det gjorde det i Manjaro, skal vi se. Så får vi titte på hvordan skal jeg installere da det her oppstarten igjen. Og group skal installeres, og da velger jeg da den, for det hadde jeg før, install boot loader, der installerer jeg boot loader, så tar jeg neste, og det er ikke noe bry seg om, den er allerede fikset, som du så. Ja, så skriver jeg da inn mitt navn. Dette er bare et sånt demo-eksempel. Ja, Ketils musikk data. For eksempel, jeg bare viser et eksempel her. Ok. Skal vi så. Da må du passe på at du skriver et. Her bør du passe på å skrive et bra passord. Hvis du skriver feil den andre gangen, så får du ikke grønn her, så du kan ikke gjøre feil. Logge automatisk vil jeg ikke, jeg vil ha passord når jeg logger inn. Så enkelt er dette her. Neste. Hvis du for eksempel har bare, altså ikke har noe annet enn Windows på maskinen, og vil ta bort Windows, så er det bare å, der jeg viste deg når du installerte, at du da... rett og slett velger hele harddisken, erase hele all, ikke sant? Så klipper det går ut med den manuelle partisjonen, sånn som jeg gjorde nå. Partisjonerte jeg opp da manuelt, for grunn av at jeg har Windows på den andre disken.
Men likevel så legger jeg da bort partisonen, altså boten, altså det vi kaller for grub, som gjør at lins kan starte, den legger jeg da også på hoveddisken, altså første partisonen. Altså. Ok, skal vi se. Da får vi en summering her på hva han tenkte gjøre. Og der ser du at han formaterer da den der XF4 som jeg hadde til Monjaro, og så setter han da filsystem, partisjon, ser du, og så install studio, og install bootloader på SDA, den første partisjonen, som starter. Og da klikker jeg da på install, og installerer. Så enkelt er det å installere Linux, altså. Nå var det litt, denne versjonen av installasjonen, så var det litt mer avansert, for det måtte da, hvis det ikke hadde gjort det, så måtte jeg delta partisken da, men det er jo bare en, altså, XFF4 og ROT da. Men må ha en sånn, ja, det skal jeg gå inn på, fordi at jeg regner med de fleste, de vil installere da Linux på hele maskinen, og da, da velger de bare å erase hele disken altså. Og da fikser han opp alt, da setter han opp automatisk, så jeg behøver ikke velge noe som helst når det gjelder partisjonering da. Det finnes ulike, altså det finnes ulike måter å installere Linux på i forhold til partisjonering. Altså hvilke valg du gjør i begynnelsen av installasjonen der, om du velger da, om du da velger å bruke manuell partisjonering, eller om du bruker automatisk partisjonering, det er avhengig av om du har flere disker, om du har Windows som vil beholde. Så du så eksempelet mitt, så vil jeg beholde Windows 10, men jeg likevel installerer en Linux, men da har jeg da en, to, jeg har to SD-disker til i maskinen, så den ene er til backup, den andre, den nummer to, disken som ligger i rekkefølge, den har jeg Manjaro på, som nå installerte jeg da Ubuntu på studio på den i stedet for. Og det, nå driver den og installerer, som du ser. Og installasjon, alt som skjer under installasjon, oppstart av USB-pennen og så videre for å komme inn på skrivebordet i demoen her, det avhenger rett og slett av hvor rask USB-pennen du har da. Jeg har en forholdsvis ganske rask USB-PM, du ser installasjonen går veldig fort. I forhold til demo så kan du si at når du starter USB-PM, det kalles for demo, demo og installere heter det. Det vil si at han installerer ikke, han kommer inn med en demo akkurat som den hadde vært installert. Men de som ikke er vant med Linux må huske på at det som ligger på USB-PM-en, kan du gjøre hva du vil med på USB-PN, har ingen forbindelse med der Windows ligger på harddisken, så det er ikke farlig å bruke Linux USB-PN. Den har ingen som helst forbindelse med harddisken din. Så den kan du teste ut og gjøre som du vil, for eksempel. Det skal jeg ikke gjøre her. Det er akkurat som du hadde installert maskinen, så du kan teste og utprøve og så videre. Sånn som jeg spiller denne filmen her, det kan jeg gjøre, og så legger du da seg på den i partisken. Det jeg skal gjøre da etterpå, det er å kopiere over den filmen til Windows-partisjonen på download der, eller video der, slik at jeg kan hente inn den senere når denne installasjonen er ferdig. Det skal jeg ikke gå inn på her nå. Fordi at når jeg plukker ut denne her USB-PM og skal starte Ubuntu Studio for første gangen, så har ikke jeg noe tilknytning til den filen på USB-PM, så da det er det like greit å kopiere over den videofilmen over til da læringsstyret. Jeg skal ikke starte maskinen på nytt, for jeg skal kopiere over den filmen, men slik raskt kan det gå å installere Linux. Det er liksom ikke noe spesielt med det. Ferdig. Jeg skal starte den på nytt, bare for å vise hva jeg mente, uten å sette i gang installasjonen for andre gang. Så at folk ser det, hva jeg mente for noe. Da kan det stå svensk her, bare for å demonstrere. Vi ser.
Så her ligger en manuell pensjonering nå. Nå har jeg jo installert på forhånd, men ikke sant, nå står det her da, men så, men som sagt, her, i det her så sto det flere valg når jeg begynte å installere, som du så, og da kan du velge å erase hele disken, det vil si at du skal bare ha Linux på hele maskinen, og da, når du setter igjen den installasjonen, så tenker du ikke gjøre noe spesielle valg der, for da setter man opp hardisken og deler opp den automatisk og legger til en swap og så videre. Men det her med swap, det avhenger jo, det her med swap, det avhenger jo selvfølgelig av hvor mye minne du har. Jeg har 16 GB minne på den maskinen, og det, da trenger jeg ikke noen swap på den maskinen her. Greit. Da håper jeg dere har skjønt hvor man, hvordan man installerer Ubuntu Studio. Skulle det være noe ytterligere spørsmål, så er det bare å stille spørsmål i, under YouTube-filmen her. Ok. Da sier jeg takk for meg. Hei, hei.